Hei hei, nå skulle jeg vise dere mine favorittting som jeg har hatt i februar. Så jeg har fem ting å vise dere. Jeg vet det er litt lite, men jeg elsker virkelig disse produktene, så... Den første favoritten min i februar, det var dette Bare Minerals pudder jeg fikk til bursdagen min. Og jeg har hatt det for veldig lenge siden, men det var alt for lyst, og... Dette her passer mye bedre da, og jeg hadde helt glemt hvor bra Bare Minerals pudder er. Jeg elsker det. Det er kun det jeg har i fjesen mitt nå, av hudsminke. Og ja, jeg bare elsker den, superglad for at jeg fikk den til bursdagen min. Og den neste favoritten min, det er denne neglelakken. Den har jeg også på meg nå. Og ja, den er fra Essie. Jeg har aldri prøvd å merke før, og jeg må si at jeg virkelig elsker den. Jeg har bare på to lag, og det ser helt fantastisk ut. Jeg elsker fargen også. Jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive den, men superfin. Min neste favoritt er en bok, og det er den første boken i trilogien Uglies. Jeg er ferdig med Uglies, og jeg er på å lese Pretties nå. Og jeg liker Pretties bedre enn den første boken nå. Men jeg anbefaler at dere leser denne etter dere har lest Hunger Games, for Hunger Games er mye bedre. Men jeg har virkelig likt å lese disse bøkene også. Så de vil anbefale hvis du er ferdig med Hunger Games. Jeg tror ikke jeg skal fortelle hva de handler om, for nå på når det er ganske innviklet. Det tar ganske lang tid. Men du kan jo søke det på internett hvis du er interessert i Uglies, Pretties og Specials. Og hva er klokken, spør du? Vel, la meg bare sjekke den nye. Jeg fikk en klokke til bursdagen, og den fikk jeg av en venn av mamma, og trenger jeg å forklare hvorfor dette her har vært min favoritt. Han lager sånne gøye lyder, så... Neida, men den er superlett å ta på seg, det er bare å slenge ned på armen sin, så det er ikke noe sånn borre-drit, eller borre-drit! What the fuck am I talking about? Og den siste favoritten min i februar, det er selvfølgelig Loverdose-parfumen av Diesel, som jeg fikk til bursdagen min av mamma og pappa. Og hvis du ikke har luktet den, så trenger du å komme deg til et eller annet parfymeri og bare lukte på Loverdose akkurat nå. Nei, kanskje ikke nå, så feil videoen først. Og grunnen til at jeg liker den så godt, det er på grunn av at... du vet sånn, hvordan de fleste parfymer lukter litt sånn alkohol, hvis du skjønner hva jeg mener. Og det liker jeg ikke. Men denne her lukter bare søtt, men ikke sånn kvalmende søtt. Bare søtt. Jeg husker første dagen han kom ut i butikken, da jobbet jeg på estetikk, og jeg fikk med meg å prøve hjem. Og jeg ble helt forelsket da når jeg kom hjem, bare «Oh my god, det er den beste parfymen jeg har luktet i hele mitt liv». Men da fikk jeg igjen til bursdagen min da, og ble utrolig glad for det. Så dette var mine favoritter i februar. Jeg håper du likte videoen, og ha en fortsatt fantastisk dag, og så snakkes vi senere. Ha det!